har du lyst til å være med på 10 spørsmål? Ja, det går bra. Jeg skal bare bort og tøye litt. Ja. Hvem er du? Erik Romstad. Og hvor vokste du opp? Bangdalen, litt av skogsbygd, sør for Namsos. Kan du fortelle en fun fact om deg selv? Ja, for mange år siden hadde jeg skolerekord i 3 steg i USA da jeg gikk på high school. Oi. Hva er drømmeyrket ditt? Statsansatt rovviltjeger. Kan du fortelle en hemmelighet om Handelshøyskolen? Det må være ansattopprøret mot obligatorisk. Hva irriterer deg aller mest? Folk som går i sneglefart i meierikrysset. Det irriterer ikke så mye hver gang, men det skjer hver dag. Hva er ditt beste minne fra studietida? Det var den gangen vi var blakke som kjerkeråtte, og så fikk vi tak en ekstra peng, og så satt og drakk pils på handkattverandaen og så solnedgangen over tårn. Så har jeg noen dilemma til deg. Øl eller vin? Ja takk, begge deler. Sov lenge eller stå opp tidlig? Stå opp tidlig. Fest eller skinnvest? Fest eller snitt. Tusen takk for at du ville være med. Bare frivillig. Ha det!